I dag har forskningsprosjektet SAND tatt turen hit til Reinsparken, som ligger på Edland i Vinje, for å se på den nyetablerte møteplassen. Og det er ekstra stas å være her i dag, fordi den har nå åpnet for aktivitet, og det betyr at vi endelig kan forske på bruken av denne møteplassen. I prosjektet En morsom omvei så er vi i Tverga veldig opptatt av å fremme innovasjon og bærekraft. Det handler jo om å også ta i bruk nye løsninger for å se hvordan et anlegg og en møteplass kan fungere, for at man skal bygge de møteplassene det faktisk er størst behov for. Arbeidspakke 2 i SAM-prosjektet har fokus på bruk av møteplassene. Og i dag så skal vi teste ut et nytt aktivitetsmonitoreringsverktøy. Og det betyr rett og slett at vi har et kamera på veggen her oppe. Og inni det kameraet så er det en liten minidatamaskin som leser bilder ved hjelp av AI-teknologi eller kunstig intelligens. Vi sykler her i parken for å teste det kameraet, om det funker og hvor mange som er her og sånt. Det er litt gøy. Det er veldig gøy å være med på et forskningsprosjekt. Og så kommer selvfølgelig spørsmålet. Er det her overvåking av barna våre? Dette kamera, det er sånn at i det kamera så er det en prosessor. Og det som filmes, det behandles i det kamera. Og det som sendes videre, det er bare noen punkter, X og Y og Z innenfor et bilde, pluss tid. Ingen mulighet til å kunne spore hvem som har vært hvor og hva de har gjort. I tillegg til at vi kan da sammenligne disse tallene gjennomgående og se på forskjeller mellom ukedager og helg, morgener versus kveld, og vi kan også se på hvordan de beveger seg på området, altså hvor kommer de fra? Kommer de fra den siden eller kommer de fra den siden? Og hvor lenge oppholder de seg på området? Jeg tror det kommer til å vise kanskje at det er veldig mange som er her om dagen i helg og sånt. Og just som vi bruker parken egentlig. Så målsettingen nå er å begynne å bygge kompetanse på en ny måte om hvordan utanleggene våre blir brukt. Hva virker, hva virker ikke? For kommunen sin del så vil jo det være kjempenyttig info, det her med at man kan se, liksom få data på, altså når blir anlegget bruket, når er her mest aktivitet, tid på døgnet, ja, når blir det ikke bruket. Altså man kan jo hente ut en del læring da, egentlig til videre andre prosjekt som måtte komme i kommunen. Så ved hjelp av dette verktøyet her, så kan vi faktisk kommunene få mer informasjon om hvordan de anleggene de investerer penger i blir brukt, som igjen kan da brukes for å videreutvikle anleggene og planlegge for fremtidig bruk av uteområdene vi utvikler. Og så er det sånn at et anlegg er kanskje ikke helt ferdig når du klipper snora. Kanskje er det sånn at den investeringen som blir gjort, som tross alt er på ganske mye penger, kanskje skal man passe litt på den investeringen. At den blir tatt i vare på og utviklet sånn at anlegget holder seg populært over tid. Det har vært en forbedring å få dette her, for at før så var det ikke så mye moro område å sykle på i friminuttene og slik, og nå kan vi jo bruke dette her i friminuttene også. Og på fritid? Ja, og på fritid. Det er jo ikke så mye som skjer her vanligvis, så det er veldig gøy at du kommer akkurat hit da.